metoden er Big Block V8-ere med enten innsprøytning eller forgasser og lystgass i tillegg, og da får man også ut omtrent det samme hestekraftene. Her er noen jeklinger, skal vi se hvordan han gjør det. Han trenger å toppe det. Han kan iallfall ikke gi på seg så mye poeng, og så veldig enkelt opp denne kneika, som de først hadde problemer med, og så setter han ned som utenfor, og han ikke gjør det feil der og det. Dette er veldig typisk Eriksen-stil. Og nær slutt, da han velter rundt, så er det slutt uansett. Det ble med stor potensiale. Men fører som kanskje ikke har den rutinen som kreves for å henge med til noe vi får se. Jeg må overraske fører som ikke det. Så også han starter da på meg klokken. Skal vi se om han klarer den på toppen. Og det gjør han. Byen er forsiktig. Og det er vel også rundt bak på her, Toppen kommer til å gå bak i lånt bil. Kjempeenkelt nå i denne første kneika. Det er nå på toppen. Det gjelder å ha litt tålmodighet. Ikke gå for hardt inn. Det fikser Tommy. Thomas Kovacs lett som en normalt sett i bodyfire. Vi ser det på gulene selv. Det er det de har sett. Men han fikk på seg denne klassen med denne bilen. Det er far og sønn som skal teste lykken her i Skien. Våg å kjøre på den store klasse, og han kjører i bodyfire-klassen. Og bilen settes i container og sendes til Island etter dagens løp, eller etter helgas løp. Og det er veldig lurt. Stikker av med 350 poeng, og nå begynner det å bli et toppen. Han har litt betydelig lettere, men det er litt åpning på feil her, og Lukas han gjør en førerfeil tidlig i banen. Følger ikke gjennom den kneika, da er disse bilene så lave at de blir hengende på kanten. Og en sånn turn med de hjulene der, med de store slående, det står på vekk alt da. Og så har vi det på men så hender ikke på det. Ja, det gjør han. Ja, foreløpig så er det Lukas. Vi får grønt flagg opp og nede, vi er klar. Og Tor Erling er klar for sin forlåt og revy. Ja, foreløpig så ser det jo helt strøket ut. Det er litt ute, litt langt ute til høyre der, men det er ikke et problem med sånn. Setter han ned på toppen, og det går med kule det. Nok en lokal fører med full fart. Det er bra. Og med seg, de kan bli godt an i årets NM, og altså absolutt med i kampen om seier. Det gjennom helga og krysset byggene, men Gømse Line, Ege og litt problemer der i første kneika, gikk litt hardt inn, setter ned seg helt opp på gå av gassen og ble stående på kanten. Og ikke lykke på langt tilbake, det klarte hun med en nødskrik. Man finner en i veien. Igjen dessverre Celine. Og til ca. 150 poeng minus etter bruk. Ja, tøft sånn. Det skal vi komme litt tilbake etter hvert da, folkens, når vi har litt pauser. Men vi har også kommet enkelt og klart. Kommer man til toppen, så får man prøve minus etter hvert. Oi, Nordal har fikset første kneika veldig enkelt. Han har så lyst på dette i den gullet. Ja da, det er vel fullstår det på motor med turbo, racing turbo under panseret. Og her vil man finne på det.
med bilkost og med rallycross. Da inneholder han gullmasse,